ved siden av de 19 forskere og studenter som jobbet for Lindåsprosjektet, så har jeg underslått at det var også en gruppe fra Bergen Arkitektskole som registrerte eldre bygninger for Hordaland fylkeskommune ved kulturavdelingen. Og de studentene, de gjorde en kjempejobb, og en av dem, han tok sin diplomoppgave på Norges Tekniske Høgskole med et forslag om et museum for Lynghei kultur. Det var i 1978. Og det fikk jo vi se da, den artikkel, eller hans oppgave. Men så fikk han det også publisert i UNESCO-tidsskriftet Museum, som kommer ut på engelsk og fransk. Og plutselig så fikk jeg diverse brev fra utlandet om dette fantastiske prosjektet, om dette Lynghei-museet. For det kunne de ikke gjøre sør for Norge uten videre. På grunn av det at det gått så lang tid siden Lyngheien ble drevet på den tradisjonelle måten, at kanskje, hvis det virkelig var sant at de kunne klare å gjøre det her i Norge, så ville det være interessant i europeisk sammenheng. Dette her ble jo veldig overrasket over dette. Og jeg gikk sammen med min gamle kollega Nils Georg Brekke, som var da ansatt i Hordaland fylkeskommune, i kulturavdelingen. Han veldig flink til å skaffe prosjekter og penger og så videre sånn. Så han klarte da å få Kommunaldepartementet til å bevilge 4 millioner kroner til fremme av turisme i Vest-Norge på kulturhistorisk grunn. Og dette ble flere ting. Det var kulturhistorisk veibok for Hordaland, for eksempel, et eksempel på det som kom ut av det. Og ja, det var mange saker som kom ut av det. Men også Lynghei-senteret. For han holdt av litt penger til Lynghei-senteret og kom inn på mitt kontor. Petra, dette må vi få gjort. Ja vel, sa jeg. For da tenkte jeg det at hvis vi skal lage et Lynghei-senter, så var ikke det bare en forskningsoppgave. Det var jo en utbyggingsoppgave. Og så jeg var da litt i begynnelsen, jeg hadde jo brukt mye tid på forskningsadministrasjon i Lindåsprosjektet. Og skulle jeg nå begynne på en ny sak, og ikke bare forskningsadministrasjon, men annen type administrasjon i tillegg, så ville det ta veldig mye av min tid som forsker. For jeg hadde jo da en del data jeg gjerne ville ha fått publisert, ville publisere. Men etter litt diskusjon, så gikk vi nå sammen da, som par hester. Jeg tenkte at dette må vi jo gjøre. Vi må gi noe tilbake til Nordhordland. De har gitt oss alle våre karrierer. Og de har virkelig trenger flere kulturinstitusjoner. Så dermed så begynte vi arbeidet. Og det som da, først fikk vi en interimgruppe, og vi møtte også ordfører Jostein Vike i Lindås kommune. Og han var veldig flink, og veldig historisk interessert. Så han syntes dette var en strålende idé.
Og dermed så begynte spetakkelet. På den måten altså at vi begynte for alvor å arbeide med det. Og det første vi gjorde, det var å reise til, eller lage en dokumentasjonsfilm, Ella i Lyngheiene, fra gården Verås i Lindås. For der hadde de det som manglet på Fonnes, nemlig det gamle systemet med molltak eller torvstrø, bruk av torvstrø som en del av gjødselsystemet. Dette her måtte vi få med. Så den filmen det ble laget i 1991, og er også en viktig dokumentasjon av nettopp den driftsformen som var vanlig i Lyngheiene. Så satt vi i gang med å finne et godt sted for hvor vi kunne ha et slikt Lynghei-museum da. Og da, for det området som Arne Ingvaldsen hadde brukt, det var ikke mulig, for der var det blant annet planer for en flyplass en stund. Så det var ikke snakk om å kunne bruke det. Men vi reiste rundt omkring i Nordhordland og kom da til øya Lygra. Og nordspissen av den øya, som heter Utluro, der fant vi at det hadde alle muligheter for å gjøre noe. Og i tillegg så var denne øya Lurikalven, som jeg snakket om tidligere, den betydde den lille Lygra, kalven til Lygra. Og det som var det gode med dette området, det var det at sjøen gikk rundt. Sånn at sjøen virket som en buffersone mot det moderne landskapet på begge sider av Lurefjorden. Så derfor kom vi til at Utluro måtte være den beste plassen vi kan se i Nordhordland. Så i 1992 så reiste Nils Georg og jeg ut til Lygra, til Utluro, og snakket med bøndene og fortalte de om at vi hadde planer om et sånt Lynghei-museum, og om de kunne tenke seg det. Nei, det kunne de ikke tenke seg. Så vi kom tilbake igjen til Bergen. Der kom det jo to fra Bergen, og de kjente jo ikke oss. Og de sa det kom ingenting ut av. Da gikk vi til landbrukssjefen i Hordaland og spurte hva vi skulle gjøre. Dette var en veldig god idé, at vi nå kunne gjøre noe for Nordhordland. Så han sendte ut sin beste jordbrukssjef i Austevoll. Og han var der i 14 dager på Lygra. Så kom han tilbake igjen til Bergen og sa, «Der er enighet, bare sett i gang». Og da hadde vi altså kommet så langt at vi kunne begynne med Lynghei-senteret, som vi kalte det for. Vi ville ikke kalle det for Lynghei-museet. Vi ville ha en mer åpen form, så det ikke bare var fortiden. Museet går jo mest på fortiden. Vi ville også tenke på fremtiden. Og målet vårt var da at Lynghei-senteret skulle bli et sted hvor vi skulle drive Lyngheiene så autentisk som overhodet mulig. Og at derfor måtte vi være veldig forsiktige med å tilføre nye ting i området. Så vi satte i gang da gradvis og fikk samlet litt penger inn fra hist og her, først i begynnelsen, og så på slutten av 1992 så kom da det alvor at jeg måtte søke om permisjon fra Universitetet i Bergen for å drive dette. For dette visste vi ville bli et stort prosjekt. Og i løpet av så gikk universitetet med på å gi meg 4 års permisjon.
med lønn. Og jeg fikk da arbeidsplass på Kulturlandskapssenteret i Hordaland fylkeskommune, som var da sekretariatet for Lyngesenteret. Så det var både kommunene i Nordland, regionrådet og kommunene, og det var Hordaland fylkeskommune og Universitetet i Bergen, som her gikk sammen for å lage dette senteret. Og den første jobben som jeg fikk, det var å lage søknaden til dette prosjektet, som ble en bok på 160 sider, tror jeg det var. Med alle slags, hva det ville koste, eller det faglige opplegget, hva det ville koste, hvor lang tid det skulle ta, og så videre. Og dette kom da, og så laget vi da, Nils Georg og jeg, en veldig fin brosjyre, tør jeg fremdeles å si, om Lyngesenteret, sånn som vi tenkte det kunne bli. Som vi da distribuerte til fylkestinget, sammen med denne boka. Og utrolig nok, det gikk, den gangen var budsjettet på litt vel 33 millioner kroner, og hvorav 8 millioner skulle betales av fylkeskommunen, og så skulle da regionrådet betale noe, og departement mye. Det ble da laget et styre for arbeidet med Lyngesenteret. Formannen av styret ble da ordfører Jostein Vike. Jeg ble bedt om å være faglig leder. Nils Georg Brekke var ansvarlig for bygninger og kulturhistorie, sammen med Sigrid, min kone, Karland. Så vi var altså 4 stykker som satt sammen. Men så fikk vi jo personale som hjalp på mange måter. Vi fikk tak på dyktige håndverkere som hjalp til med å få restaurert området etter våre anvisninger. Hele Lyggra var jo da begynt å gro igjen med skog. Vi måtte jo rydde hele området. 1 kvadratkilometer med å rydde bare på Lyggra. Og det var en stor jobb, mangesidig jobb. Og det var også bestemt at en stor del av disse pengene skulle komme fra departementer, fra flere departementer. Og Jostein Vike, som da var en dyrkdreven politiker, han var da en sentral person. Så vi måtte reise inn til Oslo, og jeg husker første gang vi var der, så fikk vi jo nei. Og jeg var helt deprimert. Hvordan skulle dette gå? Men da sa Jostein Vike det at nei, Peter Emil, når du har vært i departement og fått et nei, da betyr ikke det et absolutt nei. Nå må du se på saken fra en litt annen vinkel, og så komme tilbake til departementet. Så skal vi se om det kan gå. Og han fikk rett mange ganger. Så han var utrolig flink til å få, og klarte da å skaffe penger. Og så bygget vi. Vi fikk en meget flink arkitekt som bygget huset. Og vi fikk landskapsarkitekten også laget stiene rundt omkring som for publikum, så de kunne komme til. Men det var veldig viktig at vi ikke tilførte mer bygninger og nye ting enn absolutt nødvendig. For hvis vi gjorde det, så ville det ikke være noe så autentisk lenger. Så vi gjemte da informasjonssenteret bak en haug. Det var i grunnen bare informasjonssenteret som kunne ses fra en del av utmarka, men da bak denne haugen. Så, og det har vært, det viser seg å være meget vellykket. Så da vi kom så langt,
Vi begynte altså i 1994 med å jobbe ute i terrenget, og vi var ferdig i 1999. Og i år 2000 kom dronning Sonja og åpnet hele anlegget. Og det var jo helt fantastisk. Da kom der veldig mange av våre forskere som vi kjente fra internasjonalt, fra Europa, og så på dette her. Og vi hadde en stor åpning av senteret. Og gleden var stor året etterpå. Da fikk vi plutselig pris. Vi fikk UNESCOs pris for kulturlandskap for senteret. Og senere fikk vi i 1995 så fikk vi også pris fra EU-kommisjonen, Europa Nostra, for det samme. Så det var veldig kjekt, for det er ikke mange museer i Norge som har fått slike internasjonale priser. Men vi strevet hardt, fordi at driftsmidlene var vanskelig å få nok til. Så i 2004 holdt vi på å gå konkurs, rett og slett. Men klarte det med et nødskrik. Og i 2007 så ble vi da integrert i museumssenteret i Salhus. Og da endte mitt arbeid med Lyngesenteret sånn formelt.